Nilsen, du smakte litt på europeisk nivå på Ullevål for en uke siden, men nå er det bortekamp i Europa, og sånn ser du på det her? Nei, det blir spennende, tror jeg. Altså, det er aldri så enkelt å spille her, liksom, når de der er deres stadium, selvfølgelig, så det blir tøft, tror jeg. Og, ja, vi skårte egentlig bare ett mål, og spørs om det holder, men selvfølgelig, vi skal gå her og prøve å score mål og spille bra. Så som du satt noen på trening, i hvert fall, så virker det å være slag? Ja, det var noen som var ok, tror jeg, så... Få etter det også da, når vi spiller i morgen, så det har vært veldig fint. Ja, for det får vi et mål, så må de ha tre, og da skal vi bli vanskelig å slå ut. Det skal vi ha, absolutt. Så det er bare å få et mål ganske fort, tror jeg, så tror jeg mye har gjort. Hva synes du om fasiliteten her? Nei, jeg synes det er bra. Det virker bra. Sol var fint og sånn, så det skal bli bra der. Intim stadion, det kan bli trøkk her. Ja, det tror jeg de kan. Det ser bra ut, synes jeg. For din egen del, det har blitt veldig mye spilletid i år, og fått et par mål i tippeligaen også. Fornøyd med utviklingen? Ja, jeg synes det har gått bra egentlig. Som sagt, så hadde jeg hoppet på et par innhopp egentlig i år, og så har jeg jo blitt, jeg er vel mer 10-11 fra start, tror jeg, så jeg er jo superfornøyd med det, selvfølgelig. Og e-cup-erfaring også, det er greit å ha med seg i utviklingsfasen. Det er det absolutt. Ja. Lykke til i morgen. Tusen takk for det.